En low motion, mister den. Quenneville og Kai! Sitter han endelig for Ikke! Du får klart deg mot, hvis du kan hjelpe meg, Erik. Kamerlo er I ringerike. Ja. Her Quenneville, og finner Lundell Nord. Ja, det som nesten mister den til Olin. Salsten. Quenneville! Ja, der sitter han for Quenneville! Her Birkeland. Her kommer Berglund. Berglund alene med Arntzen. Setter den I rett I krysset. Jakob Berglund. Thoresen, Quenneville. Hjelm. Og der målet åpen for Storhammer. Var det fra Salsten. Overtal for Storhammer og her. Edvardsen. Finner Peter Quenneville. Vi Kinder over til Quenneville. Så skiter han bare den på kølla til Berglund, så styrer den inn. Ser vi knallhart langs isen. Ja, bra av både Quenneville og... Salsten, sterkest I den duellen med Brekke Henriksen. Bryter inn foran der, får ikke avsluttet. Det kan Hjelm gjøre, og så sender han den til Peter Quenneville, som setter 2-0 for Stor... Lister seg her og der, Storhammer-spilleren. Quenneville. Har med seg Berglund motsatt, og da sitter 2-1 til Storhammer. Partan finner Quenneville. Birkheim Andersen nå. Til Quenneville, og det en kjempeskåring. Litt raskt på pøkken. Peter Quenneville ser Thoresen der! Ja, der oppskriftsmessig! Storhammer. Lillehammer, da blir det bakken bratt. Quenneville avslutter, og han livsfarlig I posisjon og viser det. Når måtene plassen lever, og kampen om medaljene, det rent kaos. Quenneville til Karlsson, og Quenneville... Hjelm, Quenneville står... Og tvers over Patrick Thoresen, og da det 1-0 til Storhammer! Quenneville. Boop. Over mot Quenneville. Quenneville over, og der! Holder du å stå 4-0. Ja, han styrer den på utsiden her, Quenneville. Han fortsetter her, but. Quenneville, hoi! En kunstskåring! Kipperspill igjen. Quenneville mot but. Ingen offside, mener dommerne. Quenneville motsatt, og det skåring! Og det så bra! Her kommer Bakkonse til Quenneville. Hillem I retur, og den ligger fri for Quenneville! Fine skåringer, Quenneville. Sine håndleddskudd. Hjelm ut til David Booth, tvers over på kveld. Ja, det har hatt noen enorme muligheter her. Får en til!